hadde norsk vannkraftproduksjon stoppet i bare én dag, ville vi mistet like mye strøm som Oslo bruker på 2 uker. Men slapp av. Det vil ikke skje. Vannkraft er en robust, effektiv og fleksibel energikilde som vil bli enda viktigere i årene som kommer. Fremtiden er jo fornybar, og vannkraft er vår viktigste fornybare energikilde. Det verdiskapende kraftsystemet, det er jo der. Men det er bygd for en annen tid og for et annet marked. Hydrogen er et forskningssenter som skal levere nye løsninger, ny kunnskap og nye innovasjoner til norsk vannkraftsektor. Sånn at vi kan møte fremtiden og det behovet man har for lave klimautslipp og minst mulig påvirkning av naturen. Hydrogen skal forske på vannkraftkonstruksjoner, turbin og generatorer, marked og tjenester og miljødesign. Derfor trenger vi bedre teknologiske løsninger innenfor produksjon og planlegging, sånn at vi kan møte fremtiden med ren, fleksibel elektrisitetsproduksjon. Vannkraft har alltid vært der. Det er lett å ta den for gitt. Men siden fremtiden er elektrisk, må vi øke kompetansen og styrke Norges posisjon som en ledende vannkraftnasjon.